God morgen, Bø. God morgen, Bø. Bø morgen. Nå er klokka straks ni, og vi skal opp på skolen nå. For å... Ja, jeg har ikke helt fått med meg hva vi skal gjøre da. Jeg skal få klatre litt senere i dag. Men skal du bare filme der oppe, eller skal vi snakke også? Hæ? Det er en good classic YouTube edition, og bare show deg litt annet. Show deg litt annet? Ja. Ja. Ellers så er det en full Harry Potter-stemning i Bø med ca. 50 meter i sikt. Ja, det er sinnssykt mye fog, tåke. Nå så sitter vi inne på skolen, og vi har akkurat, akkurat intervjuet to jenter. Jeg har snakket litt om den linja de i går. Kjempesøte, hyggelig jenter. Hei, Stine. Hun ene sa at hun hadde sett på kanalen min. Og nå så skal vi møte en fyr. Og så er det snakk om litt klatring, men vi får se om... Om været blir bedre, egentlig. Rett og slett, for da skal jeg få lov å klatre ute. Altså, sånn klatrevegg, sånn legit klatrevegg, liksom. Ja, ja. Alle andre bare... Ekko i fjellheimen. Hadde du pratet sånn, kunne jeg trodde du var sånn russisk, eller noe? Eller skottisk? Nastrovia. Er du faen meg norsk? Jeg klarer ikke å stramme skoene mine, så jeg trenger hjelp av en sterk mann. Ja, men det er ganske stramt det hele. Det er ganske stram lukket der nede. Hallo. Hei. Vil du ha lagt en trusse? Hva har du med? En liten trusse. Nå er... Oi, det var veldig lyst. Nå så er vi på vei... Du, ta sånn kjerten på deg. Nå så er vi på vei opp til The Classroom Bag. Jeg har skiftet sko. Fy faen, det var vått. Ja, det hadde jeg vært vått ny. Ser ut som jeg og Jonas har sponset Helge Hansen, men det er vi ikke. Men er det der fjellsko? Nei, det er jo ikke det. Det er jo sånn her Bærum fjellsko. Bærum fjellsko. Så som jeg sa i start, jeg er den bilen som kjører 20 km i timen på motorveien. Føler jeg stopper alle bak meg her. Men klinse deg, Thomas, som går med det kamera der. Bli med å klatre, det er sedd. It will be fun, det er sedd. Å fy faen, skal jeg klatre der. Dra meg inn i fuglekassa, kan man hisse om. Kødder du nå, er det opp her? Men er det sånn at jeg skal, siden jeg ser sånne der hengsler, skal jeg selv ta det inn og inn i en ny hengsel, liksom? Jeg er bare 23, jeg vil ikke dø nå. Opp her, fytt helst ikke. Da er vi direkte ned fra Nelly mot Nativ. Nelly er leder han nå til lange reisefølge med skjerpaer som skal ta oss opp til den nye høyden vi skal på nå. Jeg ble plutselig fremst her, men det får bare være. We made it! Er du stolt, Jonas? Ja. Ja, men du er jo litt sånn friluftsmenneske da. Ja, nei. Jeg er jo ikke det i det hele tatt. Jeg er ikke, høyere fjell, altså. Jeg er ikke 1% friluftsmenneske engang. Han fortalte seg at de pleier å bruke det her som klasserom, altså at de er her av og til og har timer og sånt, så det er litt kult. Nei, det... Nå har ikke jeg vlogget på kanskje 5 minutter. Jeg kan prøve å vise dere hvor vi er, altså det blir vanskelig å få med hvor bratt ned der. Det var sinnssykt bratt. Ja, dere ser jo toppen av trærne der, vi var langt nede der, så vi har gått opp. Åh, jeg har stått av meg selv. Det var litt anpusten på toppen her, men ellers så gikk det bra. Hva er det du driver med? Hæ? Hva er det du driver med? Står du og snakker til kamera? Du sa du var nede og vlogger her. Ja, det er godt. Er det for slag, Nelly? Herregud, skoene er jo så store. Ja, det er sur. Kanskje vi lager oss et godt måltid først, så passer det ikke. Men vi kan jo faktisk starte med det at du skal rappellere ut over først. Og så ta hele veggen ned. Så du går ut over kanten, og så styrer du selv. Snart er det good to go her. Fått på GoPro, som skal filme trynet mitt in action. Det blir jo gøy. Thomas har sagt jeg skal få lov til å få noen klipp. Nå skal jeg først rappellere, som vil si at de taua som er der... jeg skal henge i den sælen her. Hvilken TV skal passe deg? Og så skal jeg ned der! Hvilken hadde du? Jeg har fått beskjed om at jeg ikke trenger å gjøre det hvis jeg ikke vil. Men jeg sta. Jeg skal få til. Nei, det er to. For hvis du nå skulle slippe med hånda, ja. Og det skal du ikke gjøre. Nei. Men hvis jeg glipper? Hvis du glipper, så setter vi på et sånt lite tau ekstra her. Ok. Som der er en sånn slags... En backup da. Men hva er farlig med at jeg mister grepet? Jeg henger jo fremdeles i dem her. Ja, hvis du mister grepet. Men hvis du mister grepet, så er det ikke noe friksjon, ikke sant? Hva betyr det? Ja, det betyr det. Der går du fortere nedover. Åja, sånn ja. Ok. Ikke sant? Åh, til helvete. Skal det sies, det er det vanligvis. Det er ikke vanlig å begynne med begynner som rappellerer på denne måten her. Men jeg tror du tåler det. Du lener deg bakover, og nå holder fest her, ikke sant? Så kjenner du at nå tar det.
Ikke sant? Mm. Så hvis du så gir litt etter nå, ser du det? Gi litt etter. Ser du det? Nei, men... At du flytter hånda. Og du bare står på kanten og chiller, liksom. Vil du ha en kopp cola eller noe? Tina, hun blir med deg ned, ikke sant? Mm. Parallelt. Men hva skjer om jeg plutselig står midt på veggen der og bare, jeg klarer ikke, jeg griner, jeg vil hjem, eller noe? Hva, nei, da kommer vi ned og så heiser vi deg opp igjen. Så kan du heise meg opp, liksom. Sånn ja. Litt krise. Eller komme ned og så kan jeg rappelle samtidig med deg. Ja. Mm. Men det skal ikke skje, da. Nei, nei, det skal ikke skje. Skal du gå litt ned på hylla? Fitt. Ok. Men jeg ligger jo, for faen. Men jeg ligger, føler jeg. Er jeg i riktig posisjon, liksom? Men det å klatre opp, det er jeg litt usikker på om jeg klarer, egentlig. Fy faen, du tar kassa. Fitt i søren. Det er adrenalinsport, da. Ja. Faen, det hadde vært så kult om jeg kunne fått en selfie, men jeg tør ikke ta opp kameraet mitt. Vil du at jeg skal gå litt ned når du står der, eller? Kan noen ta bilder? Kjapp deg da, jeg begynner å ville ned snart. Sjekk hun der da, fy søren! What? Så kommer jeg her og er drittreig, fy fader. Thomas! Kan du komme deg hit? Hvis jeg spytter nå, blir du sur? Nei, jeg skal ikke gjøre det. Aha, aha, coming for me, baby! Aha, aha! Ja, men jeg kjenner jeg begynner å bli litt varm i trøya, det er ikke bra. Fordi da driter jeg meg ut på et eller annet, ikke sant? Det var bare jævlig på starten der, men nå går det greit. Men det jeg var mest redd for, egentlig... Åh! Bakken! Oi! Nå skal jeg sette meg ned. Det jeg var mest redd for er at jeg vet at, ok, kanskje den tåler mye, men jeg var redd for at den skulle skrape mot steinen, og så bare... Åh, det føltes godt å stå! Ja, hva synes du, Jonas? Var jeg flink? Jeg synes du var veldig flink. Takk. Må jeg si. Det var på et punkt hvor jeg var redd for å grine, men jeg gjorde ikke det, ass. Ja, det var jeg også tenkte bra. Akkurat den gikk over kanten her og snublet litt, tenkte jeg, nå. Ja, for, jeg, ja, for det gjorde jeg øverst. Nei, da stod jeg ikke glede tåret, tenkte jeg. Nei, men jeg grein ikke, da. Nei, da. Hvordan skulle jeg ha sett tårene dine uansett? Jeg stod og gjemte meg bak et 3-5 meter unna. Godt spørsmål. Neida. Nei, men det var sykt gøy, og det var veldig deilig å sette beina ned på bakken. Kjente jeg den. Første gang du har beina på jorda? Første gang jeg har beina på jorda. Endelig så har jeg det godt plantet på jorda. Nå skal de aldri få lyften igjen. Det kommer jo på en måte en egen film fra hele det her. På YouTube-kanalen våres, begge, håper jeg. Nei. Ja, her ja. Her ser du jo... Her skleier jeg inn i veggen, men det gikk bra. Men det kommer ut på kanalen, så da får dere se som mer sånn pro hvordan filmingen ble. Synes det var bra? Var flink? Det var kjempebra. Jeg er så imponert. Yay! Oh, hei dere. Nå har jeg akkurat kommet hjem. Klokka er sånn 6 eller noe. Vi stoppet i sted på McDonald's, så vi har brukt litt lengre tid enn vi egentlig skulle. Men ja, da er turen over. Jeg har kost meg så mye. Men nå så skal jeg faktisk... Litt mye greier overalt her. Jeg skal faktisk slappe av nå og se på film. Eller serie da. For jeg er så jæskla sliten. Jeg er så trøtt. Altså jeg sovnet som en stein i natt liksom. Så derfor så sier jeg heller at jeg kommer tilbake til det etterpå. Den er litt mer oppgående. Jeg tror jeg skal prøve å filme en video i dag. Rydda hele rommet mitt nesten, ser ikke sånn ut her, fordi jeg har lagt litt greier her, og så har jeg rydda kjøkkenet, badet, støvsugt. Jeg har vært produktiv, det er litt deilig. Men jeg tenkte at jeg har litt tid å kvele akkurat nå, så derfor så tenkte jeg at jeg skulle bare
Jeg har litt lyst til å begynne med de der dagens spørsmålene igjen som jeg hadde før. Så nå har jeg bare plukket ut en random kommentar på en litt gammel video fra en person som heter Cookie Candy. Og personen skriver, du hjalp veldig, jeg har ADHD, men jeg bryr meg så mye om hva andre synes fordi det er vennegjengen liksom. Hvordan kan jeg bli sikker på meg selv? Vil gjøre YouTube 13 år, men hva synes du? Og det jeg tenker at selvfølgelig er det helt normalt å bry seg om hva andre tenker når man er 13 år. Fordi når man er i den alderen, så er det veldig viktig å liksom få anerkjennelser og føle seg godtatt, og man vil bli sett på en måte da, og det er jo fullt forståelig. Men så tenker jeg det at siden du skriver at du har ADHD, men du bryr deg mye om hva andre synes fordi det er vennegjengen din, er det sånn at vennegjengen din på en måte er slemme med deg, så burde du jo kanskje revurdere hvem du henger med. Altså da burde du kanskje finne noen andre da, hvis de på en måte mobber deg eller er slemme med deg fordi at du har ADHD for eksempel. Jeg vet at det ikke hjelper en dritt når jeg sier det at det kommer til å løse seg, men det hjelper kanskje ikke deg nå når du er 13 år. Men hvordan blir sikker på seg selv? Altså, for det meste så går ting over. Når jeg gikk liksom på ungdomsskolen og jeg hadde den her stilen min, emo-stilen eller hva man kan kalle det, så det var liksom på en måte, det var en periode i livet mitt hvor jeg prøvde å finne ut av hvem jeg var. Og jeg utforsket med stiler, og jeg farget håret mitt, og jeg klippte håret mitt, og jeg utforsket med sminken, og jeg gjorde mye rare ting for å få forskjellige anerkjennelser da. Fordi at ja, man vil jo liksom bli godt likt og så videre. Men så merket jeg på en måte hvor slitsomt det var. Og hele tiden måtte hige etter den der bekreftelsen på at jeg var god nok, på en måte. Så det var vel egentlig bare en periode hvor det gikk opp for meg at, ok, nå skal jeg bli sikker på meg selv. Og at jeg da på en måte bare begynte å slutte å høre på hva folk sa. Som for eksempel, så ble jeg mye mobba på ungdomsskolen og videregående for at jeg hadde kviser. Ikke så mye på videregående, for da begynner jo folk å bli litt mer voksen i huet, men liksom, jeg ble mye mobba fordi jeg hadde kviser, ikke sant? Men så tenkte jeg at, det er jo ikke min feil. Jeg kan jo ikke noe for det, på en måte. Og hvorfor skal jeg gidde å bry meg? Jeg har de vennene jeg har, og de vennene jeg har er glad i meg for den jeg er, og uansett hvordan jeg ser ut, eller ikke hvordan jeg oppfører meg, kanskje, men de er jo mine venner for en grunn. Så jeg bare tenker at den dagen du på en måte klarer å sette deg ned og bare bli sikker med deg selv, så tror jeg veldig mye kommer til å snus. Du kommer til å få andre perspektiver på ting, på en måte, da. Fordi at i bunn og grunn så starter alt med deg selv. Se for deg et hus, da. Et hus klarer ikke stå om ikke den har en stødig mur under flate. Skjønner du hva jeg mener? Jævlig klisjé, men det er faktisk sånn det er. Eller se for deg kroppen vår. Hadde det ikke vært for store tå, så hadde vi hatt vansker med å gå. Altså, det starter med din følelse på hvordan du føler deg inni deg. Fordi hvis du føler deg dritt inni deg, så er det lettere å ta til seg stygge ord. Det er lettere å bli lei seg, det er lettere å bli usikker, og så videre. Så bare med en gang du bare, jeg er bra nok som jeg ser ut som jeg gjør, jeg har ADHD, det er ingenting å gjøre noe med uansett. Uansett hvordan jeg sminker meg, eller hvordan jeg klær meg, det er liksom, hvis man hele tiden skal på en måte kjøpe ting, og man skal forandre på den man er, så blir man aldri fornøyd, tror jeg. Og når man på en måte endelig har de rette klærne, så er det sminken din det er noe med, og når du fikser sminken din, så er det håret ditt, og når det ikke er håret ditt, så er det måten du prater på, er det ikke måten du prater på, så er det måten du går på, og så videre, og så videre. Så jeg tror at egentlig i bunn og grunn så må du bare godta deg selv. Det er mye lettere sagt enn gjort, men det er faktisk det som er sannheten, og da får egentlig du bare sette deg ned og tenke, hvordan kan jeg godta meg selv? Jeg godtok meg selv fordi at jeg i såpass mange år, som sagt da, drev å skulle ha denne bekreftelsen hele tiden på at jeg var god nok. Men greia er at du er god nok uansett. You know me? You know? Jeg vet ikke om det var et bra nok svar, men det er i hvert fall det svaret jeg har inni hodet mitt, som jeg tenkte på når jeg leste det spørsmålet. Så yes, jeg vet at jeg var veldig sånn her type dyp før, og at
det er disse videoene her, på en måte, når jeg prater sånn her, at jeg hjelper folk, da. Så gjerne kommenter et rødt hjerte, og skriv dyp video. Og så en tommel opp, og så kan jeg se hvor mange av dere som er villige til å ville ha sånne videoer igjen, da. Det er mange som har sagt sånn her, å, du har forandret deg. Det var til og med noen som skrev, jeg synes det var veldig ekkelt skrevet, men det var sånn, jeg likte deg bedre før du ble kjent. Eller du oppfører deg annerledes nå fordi at du har fått flere følgere. Og jeg så på Amalie Olsen sin video for noen dager siden, den der Dønn ærlig-videoen. Og det med at hun sier at man forandrer seg, fordi man vokser som menneske, og man finner nye muligheter, altså man finner nye veier å leve, man finner liksom, alle vokser, alle får forskjellige trekk, alle forandrer seg. Jeg har ikke samme humor nå som det jeg hadde når jeg startet med YouTube, for eksempel. Jeg har ikke samme humor nå som kanskje for et år siden. Ting forandrer seg veldig kjapt når man er ung, og sånn er det bare. Og beklager for det til dere som har fulgt meg ganske lenge, da. Og jeg vet at mine eldre følgere, de forstår meg, og de vet godt hva jeg mener. Men når man liksom er rundt sånn, ja, 11-12, jeg håper ikke dere som er 11 nå har fulgt meg siden starten, for da var dere på nettet alt for tidlig, men dere som er kanskje 15-16 da, det er kanskje litt verre å forstå på en måte at folk forandrer seg på det. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men ting forandrer seg også når man får flere følgere. Man har ikke plutselig like god tid til å svare på alle som lurer på noe, eller alle som skriver milesvis lang roman om hvor vondt de har det hjemme, og så mye som jeg egentlig vil hjelpe dere, så klarer jeg ikke å gjøre det, fordi jeg er nødt til å ta tak i meg selv først, og jeg er nødt til å på en måte, min jobb er ikke å være psykolog, min jobb er å være en escape, på en måte, eller en liten big sister, eller storesøsteren du ikke trodde fantes, som Kim Kjøste sier så fint. Men det er liksom min rolle, og det er veldig vanskelig å leve opp til den rollen, fordi man kan ikke være til hjelp for 45 000 mennesker, individuelt. Men at jeg mer kan ha disse generelle videoene her, på en måte, hvor jeg tar opp enkelte kommentarer som dere skriver, og prater om dem på den måten her, da. Så ja, det var lille Nelly fra The Deep Corner her. Nå tror jeg egentlig lasagnen min har vært i ovnen alt for lenge, så vi må gå og sjekke ut den. Så fint jeg har gjort det. Her har jeg bare satt søpla fordi jeg skal ta det med ut etterpå. Oi. Oi. Skal vi se da. Vi skrur ovnen for jeg ser at den er ferdig. Oi, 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 oi. Får jeg hele på? Oh my god. Det beste som finnes i lasagne, rømme. Jeg elsker rømme, altså jeg spiser rømme på alt. Og cola selvfølgelig. Men nå så tenker jeg egentlig bare at jeg setter på litt grann Vampire Diaries. Jeg har blitt så innmari hekta, fordi greia var at jeg hadde en periode hvor jeg så på det hele tiden. Og så plutselig så var det et eller annet som skjedde, og så begynte jeg å like å se sånne norske serier på NRK, eller NRK Nett TV og sånn. Jeg vet ikke helt hvorfor det skjedde. Hvor har jeg gjort av fjernkontrollen? Herregud, jeg er så rotete. Jeg har det lille rommet her å forholde meg til, men likevel. Jeg skjønner ikke hvordan det går an. Jeg ligger sikkert i sengen her et sted. Jep. Så jeg tenker at jeg bare skal spise min deilige lasagne. Se så digg den er. Hæ? Nom! Og så skal jeg se litt, ja, som sagt, Vampire Diaries. Og så hørs vi sen! Sovna går jeg. Nå er det hvertfall dagen etterpå, men jeg vil bare si tusen takk for at du så på den videoen her. Vi skal jo på 3 skoler til, og i dag så er det jo fredag, så på mandag og onsdag så skal vi også på skoler, så kommer også 2 vlogger fra de turene. Yes, jeg synes dere alle burde gå og følge Thomas, han heter Thomas Brun Film på Instagram, og Average Jonas. Jeg synes dere skal gå og følge de på Instagram. De er sykt kule personer, begge to. Og det er de som kommer til å bli mine reisepartnere nå neste uke også, så yeah! Jeg har lyst til å bare fortelle dere nå at i stad så var jeg på møte med NMS, det er de som er organisasjonen jeg skal reise med til Thailand.
Jeg glemmer så mye til å fortelle dere og vlogge derfra, fordi det er så kult, og det de gjør for barn i Thailand er helt fantastisk. Så jeg gleder meg så mye til å forklare dere hva som skal skje, og jeg skal filme der hver dag, og det er så gøy, jeg gleder meg så sykt mye. Nå skal jeg ta siste drikkevaksinen min, og så snakkes vi i neste video. Hejdå!